Bueno. Nå er det igjen. Du vet at det er sånn her brannmann kan knut på nå. Det har brent en stund nå. Nei, det er ikke noe inni din, vel? Jo, det fikk jeg selv, sikkert. Nei. Se, det er ikke rart det kommer til å få i lufta. Natto. Snakk om å hvile med festen. Det er ikke noe mer å se nå. Nei, hva er det jeg? Filmer du? Ja. Jeg slekker ikke nå. Mamma, det er litt for mye. Shit. Hey, hva er det jeg greier? Det er litt for mye. Det er litt for mye. Du er så blond, Line. Jeg har veldig, veldig god humor. Nå vi går tilbake. Bare gå her. Kommer du opp med nå? Nei. Det er ikke farlig da. Du merker det sånn at du gjør da. Nei, nå fikk jeg med deg, mor. Nei, nei, nei. Det er farlig. Nei, de kan ikke gjøre det. Åja, så. Ja, det er snart. Jeg tror vi er til halvdelen. Det var helt sykt. Ja, så her. Det er Helge! Helge Drammen! Helge! Det er en helge, eller? Det er en stor fyr. Det er en suvernir. Hvorfor ble det? Det er en suvernir. Ja, men jeg kjenner det. Nei, det var jo dritkul. Det er en lukta. Hva er det?